Yes, der kom den. Det vi skal gjøre er at vi skal dytte inn tekst i en boks, og så skal vi analysere den teksten. Og det er tekst vi har her. Hva slags virkemidler har vi for tekst? Jo, vi har midd, plukke ut, ut et tegn. Vi har innstring, som vi selvfølgelig kunne lagt selv, men det er finne et tegn. Et tegn eller flere. Finne tegn. Og så, det er det som er tekstrelaterte funksjoner, og så skal vi selvfølgelig bruke for, if, uttrykk og hele greia. Så det her skal vi få til uten store problemer. Det er egentlig ikke noen spesielt vanskelig oppgave. Det gjelder bare å tenke litt strategisk. Ja. Kunne vi ha løsninger henne her? Vi har løsninger har vi der, ja. Det er litt like enkelt å bare ta kopi, så må vi begynne på nytt igjen. Det her var liks. Så trenger vi selvfølgelig ingen tabeller her, for alt ligger i tekstboksen, så vi tar og deleter den. Og det er tungt, den nye aksessen, å legge opp nye filer, så går det nesten like fort det her. Ok, create. Vi har ikke noe bakgrunnsdata her, så går vi rett på form design. Der har vi en form, og her skal vi ha en tekstboks. Den tar jeg der. Ja, kanskje vi skal dytte den opp dit. Yes, tekstboks er greit nok. Det er klart at hvis de skulle begynne å dytte inn svære datamengder, siden vi skulle analysere en bok, så vil ikke det her gå. Da må vi ha en fil der teksten ligger. Men det her er greit nok for oss. Vi skal gi navn på denne her. Tekst T, kaller jeg den. Og så må vi ha en knapp for å analysere. Og den kan jo hete kommanalyser. Event. Yes. Dim. S er string. S er lik tekst T. Hvorfor gjør jeg det? Jo, fordi at jeg skal kanskje manipulere litt på den teksten her. Jeg har ikke lyst til å manipulere på den teksten som brukeren har skrevet inn. Brukeren blir forvirret hvis det skjer endringer der. En ting jeg har lyst til å gjøre, det er å legge inn et punktum på slutten. Hvorfor gjør jeg det? Jo, for det er veldig greit for meg å vite at det alltid er et punktum på slutten. Nå kan jo hende at brukeren har lagt inn et punktum. Da blir det to punktum. Det betyr ingenting. Ok, nå skal vi gå gjennom den teksten der. Og da må vi ha en forutsetning. For ja, i lik 1 til lengden på stringen. Jeg ser disse øvingslærerne foreslå noen sånn split og replace. Hvis du splitter på punktum, får du da alle ordene? Nei. Altså, du sier at du splitter på mellomrom, altså på blank. Jeg splitter på mellomrom, og så gikk vi gjennom array etterpå og fjerner ekstra lengden, så vi tok
Hva hvis, ja, men du må splitte på mer enn vennerom. Hva med komma? Ja, men også må du splitte på. Hva? Det er bare å ta en select case-setning. Ja, men når du splitter på mellomrom først, så kommer jo komma med på enden av ordet og sånt. Men så loper vi gjennom array for å fjerne de tegner som da henger igjen. Ja, men du har jo problemer med... Ja, det kan godt hende du kan bruke den, men hva hvis det... Ja, altså vi kan ha et eksempel her. Et ord, komma, et nytt ord uten mellomrom. Takk dere den. Ja da, og så nå sa jo jeg at setningene slutter på punktum, men i virkeligheten så slutter en setning på utropstegn, spørsmåltegn og masse annet. Så det er greit nok når det er på punktum og du splitter på punktum, men du får jo også problemer at du må, som du er inne på, du må etter sånn 12,24, sant, f punktum, e, k, x, sant, punktum, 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 som folk skriver, så du må fikse etterpå. Jeg har liten tro på å splitte opp først. Jeg tror det er mer arbeid. Men vi skal se hva den løsningen blir uten å splitte. Nå går jeg gjennom hele denne her. Ok. Det er setningen min. Og hva skal jeg gjøre her? Jo, jeg skal finne setninger. Jeg skal finne ord. Da velger jeg å deklarere her private const o skiller string lik, og hva er det som skiller o? Blank, komma, punktum, minus tegn, kolon, semikolon. Ja, utropstegn, spørsmålstegn, nå tenker jeg høyt her, kommer punktet om uten å stoppe med tegn, men blank er selvfølgelig det viktigste ordskilleren vi har, yes. Og så lager jeg setningsskiller her. Setningsskiller. Det er punktum, utropstegn, spørsmålstegn. Er det flere ting som skiller setninger, som avslutter setninger? Nei. Jeg har sikkert glemt noe, men i hvert fall det viktigste. Jeg kan bare legge på flere her hvis vi har glemt. Da går jeg litt ut av oppgaven, for i oppgaven stod det at setningen var avsluttet av punktum, men jeg vet at i virkeligheten kan en setning være avsluttet også av utropstegn og spørsmålstegn. Ok, nå skal jeg oppdage om jeg har et nytt ord. Nå tar jeg ut det tegnet jeg holder på å se på. Mid, string, det er S, start er I, lengde er en. Det er det tegnet. Er det her et nytt ord? Har vi kommet til en ordskille? If in string yes, da har jeg fått et nytt ord. I hvert fall en ordskille. Nei, den her, det vi gjør nå er at dette tegnet, det er jo det tegnet jeg plukker ut fra det som brukeren har skrevet, sant? Ja, og så går jeg gjennom her, og så hvis jeg finner det tegnet her, da er den større enn 0, da har jeg fått et ordskille. Og det her er veldig fleksibelt, for det at hvis noen kommer på at du, et ordskille, noen har plusstegn som ordskille, så kan du bare smekke det på der, så har du hensyn til det også. Det er veldig lurt av fleksible program. Ok. Spørsmålet er hvor langt O har vi nå? Og da kommer jeg på at jeg må jo, det er ikke nok å vite at jeg har kommet til et mellomrom. Jeg må vite hvor O er startet. Så hvis vi tar mitt gode gamle eksempel.
Jeg bare bruker store bokstaver her for vi skal se. Yes. Så nå har vi åpenbart kommet til hit. I er lik 1, 2, 3, 4, 5, 6. For det er det første treffet vi får på ordskillet. Da må vi vite hvor langt dette ordet er. Og det er bare en måte å gjøre det på. Vi må deklarere din i as integer. O start as integer. Setnings start as integer. Jeg vet jeg trenger de her. Ok, O start, hva skal jeg sette den til? Jeg setter den til 1. Setning kan vi ta etterpå. Yes. Lengden på ordet. Ja, vi trenger ikke deklarere det her, men altså lengden på ordet trenger vi heller ikke, for det står jo der at vi har funnet ordskillet. Ordlengde er lik i minus ordstart. I vårt tilfelle 6 minus 1, det er 5, 1, 2, 3, 4, 5. Yes. If ordlengde, ja, hva er minste ordet som vi kan ha? Jo, på norsk er minste ordet 1 bokstav. Så vi må i hvert fall ha et ord som er større enn 1. Det er betingelsen på et ord. If ordlengde større enn 0. Det må i hvert fall være en betingelse for at vi har et nytt ord. Og så er det en betingelse til. Nei, kanskje vi i stedet for... Ja. Nei, vi gjør det sånn i fallet kan det gå i DAS. Sånn. Og så sier vi O... Hva er O? Oh, caps lock. O er det. Det er lik mid. S fra O start på lengden. Det var O-lengde. Det er ikke sikkert at jeg vil gidde til å klarere alle de her hvis det ikke var en undervisningssituasjon, men det blir mye klarere da. Så vi har O start, setning start, O-lengde må vi deklarere. Og så spør her hvis det er ting dere ikke forstår. Dim, O, S, string. Yes. Og så sier vi trim. Og hva gjør trim? Den fjerner blanke foran og bak. For det kan jo hende vi har et blankt ord. Kan vi ha et blankt ord forresten? Nei. Vi trenger ikke det. Fordi at blanke er ordskiller. Så hvis det er masse blanke, så får vi masse ord med lengde 0, og det bryr vi oss ikke om. Hva skal vi gjøre med ordet? Skal vi se, vi hadde, nei, vi skulle, skal vi regne ut lengden på det, var ikke det? Gjennomsnittlig ordlengde. Nei, men vi gidder ikke det. Vi sier call set in. Nei. Håndter ord, så kan den ta seg alt sammen. Vi lager en sub som håndterer alt sammen ord å gjøre. Da er vi ferdig med ord. Og så må vi sette ordstart ved noe ny i pluss 1, ja, for vi har tatt til med tegn 1. Da mener jeg at jeg har håndtert alt som med ord å gjøre. Next i. Sånn.
Så hva gjør jeg her? Gå gjennom hele teksten min. Plukker ut ett og ett tegn. Så sier jeg, er det tegnet her et ordskille? Og det er hvis jeg finner det i den stringen der. Da er finpunktet større enn null. Vi regner ordlengden er der vi er nå, minus starten, som var 1 opprinnelig. Så i mitt tilfelle her, så står ordstart der. Og så første tegnet som vi plukker ut, det er D-en. Men D-en er ikke et ordskille, så jeg opp hit. IB2, E, T, T, E, blank. Først når vi får den blanke, finner den i ordskillet der. Større 0, ordlengden er I, som er 6, minus 1 er 5. Den er større 0. Og ordet, det er det som starter på 1 og er 5 langt. Og så hiver jeg det inn i en funksjon, eller en sub, som håndterer det her. Nå flytter jeg ordstart til I pluss 1, så ordstart peker nå der. Og så går jeg videre. Nå leser jeg 1, og så leser jeg R-en, og så leser jeg den blanke her. Nå er I kommet hit. Da er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ordstart er 6. Ordstart er 7. Det er den der. 7, 9 minus 7 er 2. Ordet er 2 langt. Og så ser vi at det her funker. Så nå har vi plukket ut alle ordene, men vi har ikke gjort noe med dem. Så må vi gå inn i oppgaven. Hva var det vi skulle gjøre med dem? Vi skulle regne ut gjennomsnittlengde, var ikke det? Og telle opp antall som var lengre enn 6. Men vi kan jo hente det frem her igjen, og så sjekke det. Gjennomsnittlig setningslengde, andel lange ord i prosent. Åja, vi skal ikke regne antall ord står der, ja. Ok, vi skal regne antall ord. Antall ord flere enn 6 tegn. Greit. Så det er bare flere enn 6 tegn. Yes, men det takler vi. Da skal vi lage denne her håndterord. Private sub Vi overfører en parameter. Og det vi skal gjøre nå i første omgang, det er kun telle opp L. Den må vi deklarere, og den må vi deklarere utenfor her. Private Og så må vi vite, hva mer var det vi skulle ha? Vi skulle ha antall ord, må vi telle. Det er greit. Antall ord flere enn 6 tegn. Ja. Hvorfor deklarerer jeg det oppi her, og ikke inni her? Jo, for jeg deklarerer det inni her, så vil det forsvinne hver gang jeg kaller prosedyren. Så jeg må deklarere det utenfor her. Og siden jeg deklarerer det utenfor, så kan jeg i hvert fall sette add til 0 når jeg starter. Og antall O lik 0 også. Så da er de blitt 0, og så her skal de si if ja. Større enn 6, da har jeg fått et
Da skal L være lik L pluss 1. Men jeg liker ikke konstanter i programmet, for plutselig så sier han at brukeren til, men når vi kommer her til Danmark, så må vi regne med at store O det er større enn 8. Så jeg lager en private const her. Grense store O S integra lik 6. Og så setter jeg den der, men det stod jo selvfølgelig nøyaktig det samme som før. Stod det større eller lik 6, eller større enn 6? Flere enn 6 tegn, da må det være større. Og så må vi telle opp antall O. Sånn. Hva skal vi gi output her? Det skrev jeg noe om det. Nei, så da kan vi bare printe det som en tekst da. Yes, skal vi se hva vi har glemt å deklarere? Vi har glemt å deklarere den tegnet. Yes, nå kan vi kjøre det her. Antall O er 4, antall store O er 1. Det stemmer. Ok, da har jeg ikke gjort alt. Vi har ikke telt setninger. Og det blir jo veldig tilsvarende. Tillatt meg å kopiere denne suppa her. Setningsskiller. Da er ja. Vi skulle ikke ha setningslengde i tegn, vi skulle ha setningslengde som et antall O. Ok. Da sier vi antall O i setning. Det må vi deklarere. Og den setter jeg til 0. Og så finner jeg et O her. Og så må jeg fortelle meg at antall O i setningen har økt med 1. Ok, nå har vi funnet en ny setning. Hvor mange if antall O i setning er større enn minimum O?
minimum o i setning. Altså, vi snakket om det det er fordi at vi treffer denne der f-punktum, e-k-s-punktum og decimaltegn og sånne ting. Egentlig så burde vi jo ignorere de. Så det vi kan si her, vi lager en sånn private kunst. Ja, så vi sier at det må være minst tre ord i setningen. Da har vi fått en ny setning. Eller så gir vi blaffen. Så f.eks. Ja, problemet er selvfølgelig at neida, vi ignorerer det punktumet der. Da skulle det gå bra. Så vi forventer at det skal være ord fra forrige setning. Men det hjelper ikke oss helt. Denne her er et problem for oss. Hvordan skal vi unngå det da? For det kan være en lang setning frem til hit, så vi er lett for å stoppe her. Hvis det samme med 12,4 hvis vi bruker decimalpunktum. Eller dato. 12.11. Jeg har bare ett forslag, jeg. Og det er at nesten alltid når vi har punktum, så har vi en blank bak. Så vi ignorerer alle punktum som ikke står blank bak. Altså nå begynner vi å gå inn i selve oppgaven, men det tror vi er den enkleste måten. Ellers må du håndtere F, E, X og så videre. Så vi forlanger at setningsskiller skal være lik punktum utropstegn. Og så må vi ha krav til and mid det neste ordet, neste tegnet mid s, i pluss 1,1 skal være lik blank. Det må være kravet til at vi har en setning. Hvor mange hvis setningen bare på ett ord, ja, ja, vi kan egentlig kutte ut det. Vi godtar alle setninger vi. Vi bare sier at hvis vi har mer enn 1, 2, jo, det går bra det her. Nå har vi håndtert det problemet her med for eksempel og sånne ting her oppe. Hvis antall ord i setningen er større enn 0, det må det i hvert fall være betingelse. Yes. Så setter vi sånn, så vi er klar til neste setning. Da tror vi har gjort det. Så setninger på null ord, punktum, ja, de vil bli ignorert, men den siste punktum blank, i null ord, ignorerer vi. Så må vi lage den håndtersetning, den blir jo lik denne her. Og
for den har ingen parametre inn. Hva skal vi gjøre her? Jo, vi skal telle opp O-lengden. Hvis vi så på denne her. Gjennomsnittlig setningslengde. Antall setninger N. Og det er jo greit. Antall setninger. Da har vi tatt opp antall setninger. Vi må deklarere den. Det har vi vel ikke gjort. Og så må vi sette den til null initielt. Da har vi gjort det. Og så var det en ting til. Vi skulle finne gjennomsnittlig setningslengde i ord. Ok, da må vi telle opp setningslengde. Vi vet jo antall ord, men vi kunne nesten overført det her som parameter. Vi har det. Taket er globalt, men det ser litt penere ut å ha det. Da overfører jeg den. Antall ord. Sånn. Kanskje den skal hette sum setningslengde. Den må vi deklarere. Og så må vi sette den til null. Hva? N-O, nei, det er bare navnet på min variabel, vi kunne kalt den N. Ja, sånn ja. Ja. Så må vi skrive ut. Og antall setninger er lik. Og så begynner jeg på en ny linje her. Ja. Kan jeg skrive ut gjennomsnittlig setningslengde? Ja, det gjør vi sånn. If antall setninger er større enn null, den hva kalte vi det? Sum delt på antall setninger. Bare passe på ikke dividere på null her. Hvis det ikke, ja, så setter vi at gjennomsnittlig setningslengde er lik null. Det må være greit. Ikke definert, sant, hvis vi har null setninger. Og så, og det er lik ja. Og den der er en desimalverdi. Så vi må kanskje formatere den som masse tegn foran, men bare ett tegn bak punktet. Sånn. Så må vi deklarere den der greien der, og det er da en dobbel.
og den kan ha desimalverdi. Ok. Ja, det er forresten ting som ikke er nullstilt der oppe, så det går ikke bra det her. Ok. Antall ord er 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Antall store ord er 2. Det er eksempel og setning. Antall setninger er lik 1. Den teller ikke vi helt godt opp, for som jeg tenkte. Gjennomsnittlig setningslengde er 4. Ok. Vi må se på den der... antall setninger, for jeg tror jeg vi ser ja, jeg må selvfølgelig sette inn punktum blank der. Hvorfor det? Jo, for før så avsluttet jeg en setning med punktum. Men så fant jeg ut at da får vi problem med den F.EKS. Derfor sa jeg punktum blank i kravet. Altså må jeg sette på den på slutten. Og i den eksempelteksten som jeg hadde her, manglet det en blank på slutten. Men jeg setter den i punktum blank for sikkerhets skyld. To setninger, gjennomsnittlig setningslengde 5,5. 1, 2, 3, 4 på den. 1, 2, 3, 4, 5 på den. Han teller vel det skulle være 5,4 hva? Det skulle være 4,5. Skal vi se, det er nok et ord som vi teller opp feil. Nesten alt når jeg arbeider med stringer, så må jeg sitte sånn og fikle på slutten. Skal vi se. Skal vi se hvorfor vi får en setning for mye. Jeg satte inn hvorfor er det ekstra punktum? For jeg satte inn punktum blank for sikkerhets skyld, men vi bør ikke telle med det. Ok. Nå går vi gjennom det første ordet. Og først, nå er CH lik blank. Og blank, det finnes i den ordskillelisten vår. Ordlengde er 5. Vi ordstart fra 1 til 5, da har vi et ord. Tell opp antall ord. Ja, vi er pokker der, for det er ikke disse problemet vårt. Ordstart i pluss 1, antall ord i setning har nå økt fra 0 til 1. Greit. Det er i hvert fall ikke noe setningsskille det tegnet der, for vi har ikke blankt der. Der ligger bare de tingene som avslutter en setning. Punktum, utropstegn, spørsmåltegn. Og tell opp neste ord. Det var det ordet er. Greit. Hvor mange ord i setningen? To ord stemmer. Og nå ett. Dette er ett. Håndterer ord. Jeg gidder ikke gå inn der. Nå skal vi gjennom hele det der eksempel. Hvis jeg gidder, så kan jeg bare trykke der, og si kontroll F8, så kommer jeg dit. Ordlengde er nå lik 8. Ordet er eksempel. Vi håndterer det her.
Og hvor mange ord har vi i den setningen? Jo, vi har 4 ord. Tegnet vårt er punktum. Yes. Og det neste tegnet er blankt. Antall ord i setning større enn 0? Yes. Håndter setning. Antall setninger blir lik 1. Tar vi 4 ord og legger til 0 og får sum setningslengde på 4. Very good. Vi har ikke tatt... Ja. Et problem er at ordstart står fortsatt på det forrige ordet. Jeg tror det kan være lurt å flytte ordstarten frem. For ellers kan vi tro at punktum blankt er et ord. Ja, det er det som er feil. Vi håndterer, altså, ordstart er fortsatt, den stod på 22. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, åtte, ni, ti, elve, tolv, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Åja, det var bra det. Han skulle egentlig stått på 23 da. Han stod bare på den, tipper jeg. Ja, den står på det punktet med den. Så vi må få vekk den blanke også. Ordstart. I pluss 1. I pluss 2. Fordi at I peker på ordskillet, vi slår ut på punktum, I peker på den blanke bak punktummet, vi skal være I pluss 1 her. Da, tror ikke vi teller ekstra ord. Skal vi forsøke å kjøre på nytt igjen nå da. Nei. Tenk oss litt om her. Det er nesten rett. Men vi teller opp noen ord som ikke er ord da. Skal vi se, hvordan kan vi gjøre det her fornuftig? Det siste ordet mitt er eksempel, og da står det punktum bak eksempelet, så det stopper jeg på her. Går inn dit, legger inn noe eksempel, og setter den til den blanke bak eksempelet. Så problemet nå er at ordstart ikke står på starten av et ord, men den står der. Ja, det går jo i og seg bra, for når vi går videre bort til ny her, så blir det ikke et nytt ord. Jeg kan ta den for vekk. Nei. For denne ordstart står på en blank, og det var ikke meningen. Men nå tar jeg vekk den blanke her. Sånn. Og så sier jeg if lengden på O. Spør jeg null. For det, du kan spørre hvorfor jeg spør om lengden på O to ganger. Jo, fordi at her beregner jeg den tekniske lengden på ordet,
Men her tar jeg vekk blanke, og det kunne hende ord bestod bare blanke. Den går bra der. Så jeg passer på at jeg ikke legger inn ord som består av blanke. Det var ikke et problem i sted, men det er et problem når vi skal finne den blanke etter punktum her. Da trenger vi ikke ta hensyn til den. Og hva skjer på slutten? Skal vi se hva det skjer nå da. Han insisterer på den forstår ikke jeg. Det var veldig greit så lenge jeg kunne si punktum her, men som sagt, punktum skaper problem, så jeg sa punktum blank. Ja, vi får kjøre sakte en gang til, skal vi se. Ja, det er en liten detalj det her, så det var kanskje litt dumt å konsentrere seg der, men jeg skal se. Vi skal inn her, vi. Den tar vi vekk. Første setning er 4 ord. Andre setning er 7 ord. Der er det feil ligger da. Kan i all verden ha den 7 ord? Vi får kjøre en gang til. Første setning er 4 ord. Skal vi se hva som skjer da. Antall setninger 1. 4 er 8. Antall ord i setning setter vi til 0. Det er i hvert fall viktig. Vi går opp hit. Og det tegnet vi får nå, det er en blank. Det er den blanke bakpunktummet. Ordlengden er 0. Ord starter i pluss. Oi! Det var jo en alvorlig feil. Den skal ikke være der. Jeg har ordlengde på 0. Den skal være der. Det er der jeg har et ord. Da tror jeg det her virker. Det var det som var feil. Og jeg bør ikke få med, jeg tror ikke jeg trenger den. For det kan ikke bli 0, men det er ikke helt sikker på. Men jeg tror vi tar vekk den. Men vi kan gå og trimme. Da skal vi kjøre den her på nytt igjen. Endelig 4,5. Det som var feil var at jeg i min sløvhet hadde jo da lagt den koden inn på feil sted, for det er jo her vi har et ord, ikke her. Her kan vi komme hvis vi har en ordlengde på 0. Ok, nå har vi beregnet store ord, antall setninger, hva mer var det vi skulle gjøre? Andel lange ord i prosent, L antall ord ganger 100, ja, det er bare til å sette her da. Og prosent lange ord. Nei, jeg kan skrive det. Hvor mange lange ord har vi? Har L. Hvor mange ord har vi? Vi har antall ord ganger 100. Og siden det er et desimalverdi som dere ser,
Jeg gidder ikke. Jeg gjør det om til integra. Den, men jeg endrer denne her. If antall o lik 0 eller antall setninger i lik 0, så gir vi oss. Vi fant ingen data. Exit sub. Feil melding. Og da kan vi skrive endif der, og så kan vi ta den bort dit. Ok, så jeg fant ut at jeg måtte passe på både på at antall ord ikke var null, for jeg dividerer det her, og antall setninger der, og da gjør jeg heller sånn at hvis vi ikke har ord eller ikke setninger, ja, minst ett o og minst en setning. Det er kravet vårt. Ellers kan ikke føre statistikk. Yes, da vi regner ut den. Vi kan se om det her virker. Prosent lange o 22. Det er 9 o. 2 nideler. 22. Hvis det var 2 tideler, så ville det vært 20. Så den virker. Og så var det, hva mer skulle vi gjøre? Så var det lesbarhetsindeks, gjennomsnittlig setningslengde, pluss antall lange ord. Ja, det kan vi jo legge inn. Vi kan skrive skal vi regne i prosent da, skal vi se. Det var gjennomsnittlig setningslengde pluss andre lange ord. Det ene tallet i prosent, det andre skal ikke være prosent. Den var det. Nå skal vi se. Gjennomsnittlig, men deler han på 3,5 her, hva mener han med det? Ja, shit, det er jo. Men vi skal ikke ha prosent da. Så vi må ja. Hva var liks? Det var gjennomsnittlig setningslengde pluss andel lange ord. Jeg kan jo regne ut den her da. Se. Jeg må deklarere den oppe i høyre her. Andre lange ord. Jeg bare regner ut den, siden jeg trenger den to ganger, så er det pent å ha den med seg ned hit. Andre lange ord ganger 100, og liks pluss andre lange ord. Ingen kompileringsfeil.
likt 4,7. Det var altså gjennomsnittlig setningslengde 4,5 pluss andre lange ord 2,2. 0,22. Jeg vet ikke om man skulle regne den i prosent. Men denne der var ikke så veldig pen. Så vi tar det der kan vi. Så vi sier format. Jeg tror mulig at han der svensken hadde noe sånn dividert på noen faktorer og sånne ting, men det gir vi noe blaffen i. Sånn, ser det finere ut. Ja. Da har vi løst oppgaven minus. Det stod noe her i oppgaven om at vi skulle alt det her vi har gjort. Alle ordene skal legges i en tabell i hurtiglaget i et array. Denne skal sorteres på synkende frekvens og vises i et tekstvindu. Se vedlegg. Så det må vi gjøre i neste time, men det vi altså skal gjøre er kort og godt at når vi er her i håndter O, så skal vi legge ordet inn i en ordliste. Og hva gjør vi det? Jo, vi har et array, dynamisk array av string, der vi kan legge inn ord, og så sjekker vi hvis ordet finnes der, så legges det inn. Hvis det ikke finnes, eller hvis det finnes der, så øker vi frekvensen med 1. Hvis det ikke finnes, legger vi det inn. Så vi må lage en type som består av et ord og en frekvens. Altså antall forekomster av det ordet. Og så må vi sortere, men det kan vi gjøre sannsynlig. Det får ikke vi tid til å gjøre i dag, det kan vi gjøre i morgen. Men da tar vi pause til 11:30, og så skal vi ta resten her. Men det som er poenget i denne oppgaven, det er denne her, dette kluet. Og det er ikke så forferdelig vanskelig. Jeg går gjennom hele stringen, og så finner jeg et tegn. Hvis det er en ordskille, da håndterer jeg ord. Problemet mitt er at jeg kan ha noen blanke, og noen ord som er på null, to blanke etter hverandre, vil kunne gi en ordlengde på null, og derfor så håndterer jeg det. Legger jeg inn ordene, ferdig med det. Og så må jeg huske å ta med meg starten på ordet hele veien gjennom. Og så med setninger er det akkurat det samme. Men jeg gjorde en smart ting. Jeg sa, du, en setning avsluttes med punktum, og det er greit nok for en øvingen, så er det greit. Setning avsluttes med punktum, det er greit. Det står ikke noe mer. Men i virkeligheten så vet jeg at punktum brukes i mange andre sammenhenger der det ikke er setningsslutt. Desimalpunktum, i dato, i sånne forkortelser. Så klart at hadde vi definert norsk på nytt, hvis vi hadde datamaskinen og vi definerte norsk på 1400-tallet, så ville vi jo sagt at nei, vi kan ikke bruke punktum til setningsslutt. Vi må ha et eget tegn for det, for punktum brukes også i andre sammenhenger. Så det er problemet vårt at programmet møter den virkelige verden, og i den virkelige verden er ikke det så enkelt. Men jeg løste det her, og det var et valg som egentlig man kan gjøre, og si at nei, en setning avsluttes ikke med punktum, han avslutter med punktum og blankt etter punktummet. Det vil si at et punktum alene, uten blank bak, det vil bli ignorert. Det blir et ordskille, men det blir ikke en setningsskille. Så det var en måte å gjøre det på. En annen måte å gjøre det på var å fjerne sånn f-punktum, eks-punktum, desimaltall og dato og alle de tingene. Det kunne vi gjort, sant? Fordi at med mere og hele greia. Du måtte se på alle mulige forkortelser. Eller si at programmet blir feil hvis det er for mye forkortelser. Men vi har valgt en løsning, noe som er rimelig god, sant? Og det her er tross alt statistikk, og det er ikke så farlig om det ikke blir 100% nøyaktig. Men den her er ganske god, og de aller fleste har
blank etter punktum. Men som sagt, i neste time, kvart klokken halv, så skal vi altså ta det her med legge inn ord og sortere, kanskje.